God dag. I dag skal vi se på Bayes formel med nivå 2. Og det omhandler en egen måte å se på sannsynlighet via Bayes formel. Så vi har kommet til steg 2, som er et eget syn på sannsynlighet. Syn, vi mener egentlig en tolkning av sannsynlighet. Og i Bayes formel så bytter vi A med H og H på TC. Og så bytter vi B med E, og E er evidens, eller bevis. Og vi kan se på sannsynligheten av H gitt E som den oppdaterte sannsynligheten av vår a priori tro om hva sannsynligheten er, basert på Bayes-formel. Så dette her er jo da den initielle troen, i hvilken grad hypotesen er sann eller ikke. Og så vil den biten her være oppdatere troen vår på at hypotesen H er sann, og den kan enten gå opp, eller den kan redusere litt avhengig av beviset E. Så Bayes formel er av den grunn her ansett som den kanskje viktigste formelen i statistikk. Og det er fordi at den gir et helt alternativt syn på verden. Det vi har lært hittil i matt 110, det er det kalles gjerne en frekventisk syn på verden. Mens så har vi også et likestilt bayesisk syn på verden. Og hvis vi ser hva en frekventisk person vil tenke, så sier han, tro hva du vil, men det er kun data som teller for sannsynligheten. Mens en bayesisk syn, han sier, jeg tar utgangspunkt i min tro, og deretter opptrer troen min etter hvert som nye bevis oppstår. Og en frekventisk syn kan også ses på som et objektivt syn på verden, det er kun data som teller. Mens et bayesisk syn er på mange måter en slags subjektivt syn, hvor kan si, følelsene kan spille inn. Hva er det du tror kommer til å skje? Hva er sannsynligheten for at hypotesen du ser på er sann? I denne settingen her er ekstremt viktig, for eksempel la oss nå si at du har en forskningsrapport hvor du har en hypotese om at noe stemmer. Så vil du da i den forskningsrapporten fremlegge bevis for at den hypotesen er korrekt. Og da er det naturliggende å bruke bayesisk syn på den type, kall det, argumentasjon foran din hypotese som du prøver å overtale alle andre om at det er korrekt, vil du da bruke typisk et bayesisk fremgangsmåte, hvor du da tallsetter i hvilken grad man tror at hypotesen er korrekt ved hjelp av sannsynligheten. Så hvis for eksempel sannsynligheten er 90% for at hypotesen er korrekt, så har du på mange måter bevist med 90% sannsynlighet at din hypotese er korrekt. Og dette er da ekstremt mye brukt i vitenskapelige rapporter, for eksempel, som baserer seg på statistikk. Bare for å konkretisere hvorfor bayesisk og frekventisk sannsynlighet er viktig, så ser dere det at hvis dere søker på Google, så får dere på Wikipedia begge treff på begge disse to retningene, og er da svært viktige i statistikk begge to. Man kan se på Bayes formel som en oppdateringsrutine hvor du starter med din tro, og så oppdaterer du etter hvert som bevis får, og så får du da en ny tro på hypotesen din H.
La oss se hvordan den oppdateringsrutinen fungerer i praksis. Så først har vi den initielle troen. Og du har H, eller da like hypotesen vi ønsker å bevise. Og da har du sannsynligheten for at H er korrekt. Det er vårt initielle tro på at hypotesen er korrekt. Det kaller vi gjerne for a priori belief, eller a priori tro. Deretter observerer vi bevis for hypotesen. Det beviset kaller vi for E, evidence. Så trenger vi den delen her i formelen, og det er da sannsynligheten for å observere beviset. Og den skal vi, på telleren, så har vi sannsynligheten for å observere beviset, gitt at hypotesen er korrekt. Og deretter oppdaterer vi vår tro på hypotesen gjennom Bayes-formel. Og da legger jeg merke til at denne forholdet her, som bestemmer om pH nå blir da større eller mindre tro på hypotesen. Jo mer rimelig det er for beviset er å være sant gitt hypotesen, jo større tro får vi på hypotesen. Det er det forholdet sier. Ok, så da har vi oppdatert vår tro på hypotesen. Hva skjer hvis vi får et nytt bevis? Vel, da setter vi den oppdaterte troen på hypotesen lik den initielle a priori troen og starter helt på nytt igjen her med den oppdaterte verdien for vår initielle tro. Og så gjør vi det om igjen, om igjen, om igjen. Og denne skrittvise forbedringen er ekstremt verdifull i vitenskap, som sådan. Nettopp fordi at du har en teori, du kan understøtte teorien med bevis, og så kan du bruke Bayes formel til å oppdatere, eller altså enten øke troen på at hypotesen er korrekt, eller minke troen på at hypotesen er korrekt, ved hjelp av Bayes formel. La oss se på et eksempel. Husker dere dette eksempelet her? Hvor avhengighet kan gi overraskende resultater. Det var at et par hadde to barn. Et par har to barn, og antar at sjansen for å føde de to barna er like stor. Du får da deretter vite at minst ett av barna er jente. Hva er sannsynligheten for at begge barna er jenter? Da fant vi at overraskende nok så er sannsynligheten en tredjedel og ikke en halv, sånn som man skulle tro. La oss se på denne oppgaven ifra denne oppdateringsrutinen og den egne synet på sannsynlighet. Så, la oss starte med den initielle troen. Anta nå først at hypotesen er at begge barna er jenta. Det var det vi prøver å finne ut for. Den initielle troen på at begge barna er jenta er da en fjerdedel, for det er jenter er da en av fire likeverdige, eller like sannsynlige utfall her. Det kan være gutt-gutt, jente-gutt, gutt-jente og jente-jente. Så det er en fjerdedel. Og det er da vår a priori tro på at hypotesen er korrekt. Deretter så observerer vi bevis for hypotesen. Og beviset her er at E er lik minst ett av barna er en jente. Det er da et bevis for hypotesen. Sannsynligheten for å observere dette beviset er tre fjerdedeler. Det er fordi at det er av de fire utfallene, så er minst en jente er på tre av dem. Gutt-jente, jente-gutt eller jente-jente. Deretter så ser vi på sannsynligheten for at minst en av barna er jente, gitt hypotesen, altså sannsynligheten for å observere beviset, gitt hypotesen. Og det er ganske enkelt en her. Og det er fordi at hvis hypotesen er begge barna er jenter, og gitt at begge barna er jenter, så er i hvert fall minst en av barna jenter.
Så det da et sterkt bevis, kan vi si. Deretter oppdaterer vi vår tro på hypotesen gjennom Bayes formel. Og setter vi inn tallene, så får vi en tredjedel, sånn som vi fikk i eksempelet. Og det da, kan da tolkes som vår oppdaterte tro på at begge barna er jenter. Så vi da tror på denne hypotesen med en tredjedel. Det er da vår grad av tro her. Nå skal vi se på et litt mer sammensatt eksempel, hvor vi da skal sammenligne den bayesiske mot den frekventiske formen å se på verden. Anta at du får vite at en mynt er ubalansert. Men anta at du vet hvilke sannsynligheter for å få krone, enten er 0,2 eller 0,7, så vi kjenner i hvilken grad den er ubalansert. Men vi vet ikke om det er 0,2 eller 0,7. Så det er faktisk tilfeldig hvem av dem det er. Så vi vet ikke om det er 0,2 eller 0,7, så det er 50-50. For å finne et estimat på sannsynligheten for å få krone, slår vi mynten 10 ganger. Og her ser vi at vi har fått krone 3 ganger, og mynt 7 ganger. Vi skal nå både bruke bayesisk og frekventisk tilnærming for å estimere hva sannsynlighetene for å få krone er. La oss starte på den frekventiske, og nå er det da kast 1. Det ser vi ved at vi har da merkelagt den røde. Legg merke til at vi ikke bryr oss om informasjonen vi måtte ha om mynten i forkant. Det er kun data som teller. Så la K være begivenheten at vi får krone, og M begivenheten at vi får mynt. Eksperimentell sannsynlighet. Kast nummer 1. Vel, vi får mynt, og siden vi er ute etter antall ganger vi får krone, så ser dere at den eksperimentelle sannsynligheten er 0. For vi har da ikke fått noen kroner. Så basert på data kan vi så langt konkludere med at PK er lik 0. Og legg merke til at vi ikke er i stand til å kunne benytte oss av informasjon som er gitt i forkant. Det faktum at vi vet i forkant at den er enten 0,2 eller 0,7. Det klarer vi ikke å bruke når vi tar en frekventisk tilnærming her. For dette, denne informasjonen her, 0,2 og 0,7, er ikke en type informasjon som vi kan bruke når vi skal når vi bruker betinget sannsynlighet. For dette her er igjen en sannsynlighet om sannsynligheten, så det er på en måte det vi kaller for meta-informasjon. Vi har med andre ord ingen måte å definere utfall på for å fange opp 0,2 og 0,7. La oss se på den bayesiske veien med kast nummer 1. Så vi definerer nå hypotesen vår at sannsynligheten for å få krone er 0,2, så vi velger den. Sant? Og da er det sånn at hvis vi klarer å, nå ønsker vi å bevise at denne hypotesen er korrekt, eller motbevisende, og si at den er feil. Så hvis vi klarer å få at vår tro er 1, altså P av H er 1, da er vi sikre på at det er at det er 0,2. Derimot, hvis vi får at pH går mot 0, så er vi sikre på at det er 0,7, den andre alternativet. Siden vi ikke vet noe som helst i starten, så sier vi at den initielle troa vår er 50-50. Så det er den a priori sannsynligheten. Bevis, kast nummer 1. Da får vi at E, som er beviset, er lik M. Det var da at vi fikk mynt, for vi ser at det har mynt her. Så nå lar vi M ta jobben som E i ligningen. Så hvordan skal vi regne ut? Først så skal vi da regne ut sannsynligheten her, PM. Altså sannsynligheten for å observere beviset. Ja, det er da summen for å observere beviset dersom du har den, eller dersom du har den, og legg merke til det, eller. Da får vi den her. Og dette her er egentlig loven om total sannsynlighet. Så vi betinger da i prinsippet om vi har 0,2 eller 0,7. Og legg merke til nå at vi kan få betinge på hypotesen. Hvis vi bruker multiplikasjonsformelen,
så kan vi skrive ut disse to snittene som PM gitt H ganger PH pluss PM gitt not H ganger P not H. Så dette her er jo H not, og dette er H, ikke sant? Så det, når det står H not, så representerer det 0,7. Legg merke til at når vi har mynt, så får vi det omvendte av de tallene her. Så da får vi 0,8 og 0,3 som er omvendt av 0,2 og 0,7. Og dette her er vår a priori tro, og dermed så får vi 0,55. På andre siden, sannsynligheten for å observere beviset gitt H, hvor H er 0,2, så da antar vi at vi har 0,2 i balanse på mynten. Da vil sannsynligheten for å få mynt være 0,8 siden dette her gjelder for krone. Så oppdaterer vi kast nummer 1. Da setter vi inn tallene for vår initielle tro og disse to sannsynlighetene om å observere beviset og observere beviset gitt hypotesen. Og da får vi 0,7272, hvilket er høyere enn det vi hadde i utgangspunktet. Så vi har en økt tro. Og det gir mening. Hvorfor det? For legg merke til at vår tro er at krone kommer sjeldent. Så hver gang mynt kommer, så bør troen vår øke. Da bør vi være litt mer sikre på at, yes, vi har rett. For mynt skal faktisk komme ofte, og krone skal faktisk komme sent, gitt vår hypotese. Så dette er en økt tro. Det var første kast. Så kjører vi på til neste kast, og da får vi et nytt bevis inn i eksperimentet vårt. La oss først se på frekventsiden. Igjen så får vi en mynt, så den eksperimentelle sannsynligheten er fremdeles null. Vi har ingen observerte kroner. Så igjen så er det basert på null. Mens på bayesisk nå, så skal vi følge med en ting. Nå skal vi ta det tallet vi fant her, og la det bli den initielle troen vår. Så hypotesen er den samme, men oppdatert initiell tro er jo da det vi hadde forrige runde. Deretter går vi gjennom samme regninger, for nå har vi mynt igjen, så nye beviser er at vi får en ny mynt. Hopp over detaljene her, og til slutt når vi oppdaterer, så ser vi det at vi får økt tro på hypotesen. Og det er igjen korrekt, for mynt vil, for hver gang vi slår mynt, så vil troen på hypotesen vår øke, siden vi har en hypotese om at kroner kommer sjeldent. Kast nummer 3 er interessant, for da får vi første krone. Så da ser vi det her på frekvenssiden. Så får vi da plutselig 1 her, og da er det 0,1 skal det stå der. Så sannsynligheten for at så den eksperimentelle sannsynligheten er da 0,1. På bayesiske siden, så følg med, da tar vi det tallet her, og lar det bli vår initielle tro. Så samme hypotesen, men med en ny oppdatert tro på at hypotesen er korrekt. Kast nummer 3, vi regner ut på samme måten, men legg merke til nå at nå er beviset K, for vi har fått en krone i stedet for en mynt. Og dermed så må vi oppdatere disse sannsynlighetene her. Siden det sto 0,8 her og 0,3 før, nå er det 0,2 og 0,7 siden vi har observert en krone i stedet for en mynt. Da får vi dette tallet her, og så har vi også denne sannsynligheten for å observere beviset gitt hypotesen. Det blir da 0,2. Så når vi oppdaterer, setter inn tallene, så får vi opp en lavere tro igjen. Fordi nå observerte vi en krone, og da blir vi litt mer usikre på om 0,2 faktisk er korrekt. Sant? For det at husk at 0,2 betyr at kroner forekommer sjeldent, og derfor så vil troen vår, eller det vil være et bevis i motsatt retning. Så da er vi plutselig litt mer usikre på om hypotesen er korrekt. Og sånn fortsetter vi helt til kast nummer 10.
Når vi har kommet til kast nummer 10 på frekvenssida, så har vi 1, 2, 3. Så med andre ord, vi har kommet frem til at sannsynligheten, den eksperimentelle, er 0,3. På den bayesiske sida, så har vi nå fra steg nummer 9 fått følgende sannsynlighet, 0,8935. Altså det er den oppdaterte troen på at H er korrekt. På kast nummer 10, da fikk vi en mynt, så vi kjører myntoppdateringen, og da har vi tilbake igjen til 0,8 og 0,3, og så får vi disse to verdiene her, og da kan vi oppdatere Bayes formel igjen, og vi får 0,9572. Og det er ganske trygt tall, så nå begynner vi å bli ganske sikre på at hypotesen vår er korrekt. Så la oss se på konklusjonen. På frekvensia. Etter 10 kast kan vi konkludere med at sannsynligheten for å få krone er 0,3. Og hvis vi nå skal gjøre mer inferens, eller det kaller jeg gjerne inferens, altså konkludere om at den tilhører 0,2-delen eller 0,7-delen, så må vi faktisk gjøre ytterligere analyser. Og dette her kalles hypotesetesting. Og er i kapittel 7 hos oss. Kanskje det var 8. Mens på den bayesiske siden, så kan vi konkludere med følgende ting. Etter 10 kast kan vi konkludere med at sannsynligheten er 0,957 for at hypotesen vår er korrekt. Det vil si at den er balansert med 0,2 mot krone og 0,8 mot mynt. Og det gir oss en helt annen trygghetsfølelse enn svaret på den frekventiske siden. Og hvorfor er det sånn at den bayesiske her gir oss en bedre følelse av virkeligheten enn det den frekventiske gjør? Den bayesiske tilnærmingen gir nemlig oss en mulig måte å bruke a priori tro på at hypotesen er korrekt. Vi er altså i stand til å kunne inkorporere 0,7 eller 0,2 da, 0,2 eller 0,7. Det var vi ikke i stand til i den frekventiske situasjonen. De tallene måtte vi bare, må i så fall bruke ytterligere analyse på, som er mer komplisert. Og på denne måten så er det ofte bayesisk tilnærming veldig populær når det handler om å overbevise noen, kan man si, at noe er at en hypotese er korrekt eller ikke.